Sesong tre har jo bydd på litt nye utfordringer for Malin som karakter. Hun gjennomgår jo rett og slett et helt et riktig psykologisk sammenbrudd. Så det har vært annerledes. Vi er vant til å se Malin med mye overskudd. Men her er hun på en måte helt, helt nede. Så det har jo vært veldig, veldig gøy. Det har vært en helt klar utvikling. Mm-hmm. Det som jeg har likt utrolig godt med å jobbe på denne produksjonen er jo at Øystein er så åpen for innspill. Og så tydelig på at liksom, du kjenner karakteren. Hva synes du selv? Og det synes jeg er ganske nytt. Jeg har i alle fall ikke vært i en setting som har vært såpass fri da, for meg som skuespiller før. Og det gir jo veldig mye. Det gir en ekstra frihet og også en ekstra på en måte, glede ved arbeidet. Fordi du har lyst til å liksom, du vet at du kan spørre spørsmål og at de blir hørt. Da. Og det er veldig gøy. Jeg synes at Malin ble lagd veldig i manus. Hun ble skrevet frem på en måte. Og min tilnærming til det som var skrevet var egentlig bare å spille det rett frem. Fordi at det hun sier og til dels gjør er såpass utrert. Og såpass mye at jeg tenkte at her er det best å bare som sagt, spille det rett frem og ta det på alvor. Så jeg føler at Malin var nok skapt veldig i manus. Den ble liksom ikke jobbet frem som karakter av meg som skuespiller. Den ble på en måte mer servert til meg. Og jeg vet ikke om noen egentlig vet hvem Malin er, men jeg har en følelse at hun har en kjerne som er konstant da. At til og med i sesong tre, hvor hun på en måte virkelig bryter sammen og hun blir innlagt, hun er virkelig syk. Og i etterkant så ser hun at hun har vært syk. Men hun går ikke ut av den sykdommen med en sånn ja, nå var jeg helt nede, nå på en måte slår jeg meg til ro med det funnet jeg fant, eller ble en annen av det. Nå går hun bare rett tilbake til kjernen sin. Og den er konstant, liksom. Og det synes jeg er så utrolig fint. Malin definerer oss selv, hvem Malin er, på en måte. Mm. Det gir jo en trygghet i at man jobber med folk som er så bra. Fordi de ja, og så tror jeg at alle her har følt at de på en måte, samtidig som man er vant til å spille store roller, og kanskje har spilt lenge, sånn, så er det også, det er noe eget ved denne serien, noe som utfordrer alle karakterene, synes jeg i alle fall er da. Mm. Jeg har aldri sett Anders Bosmo spille den type karakter som han gjør her. Liksom alle strekker seg litt, og alle er litt sånn på, eller jeg vet ikke alle, men i alle fall en del av oss, tror jeg er på litt sånn i litt ukjent farvann, og blir dratt litt ut av komfortzonen. Og det må du være ganske trygg for å få til, tror jeg. For de har jo ikke gått etter en typecast, synes jeg, på denne serien. Og det synes jeg er veldig interessant. Det aller, aller gøyeste med dette yrket er jo når man har en situasjon og en tekst, og så får du fra motspiller på en måte noe uventet innenfor de rammene da. Det er jo da det kan oppstå ting som er helt sånn magiske eller litt på siden av det man tror man skulle reagere i en sånn situasjon. Så det å få impulser fra den andre som er uventet, det er jo noe av det gøyeste vi gjør da. Jeg synes det varierer litt fra manus til manus, og veldig ofte så er det sånn at jeg skriver bedre enn det jeg selv ville formulert det. At når jeg begynner å omformulere det for meg selv når jeg jobber med teksten, så blir det mindre presist, mindre bra. Derfor så prøver jeg, sånn at manusene er gode da, og det er det jo som regel, å legge meg tett opp til manus. Men noen ganger kan det være bedre å bare, hvis du har en lang tekst, som for eksempel er et resonemang, så kan man forstå innholdet og så fortelle det selv. Men hvis du forstår teksten, så synes jeg ikke det er vanskelig å huske den. Det er med en gang det ikke blir logisk, eller det lugger litt i forhold til din egen oppfatning av situasjonen, at det kan bli veldig vanskelig å lære seg tekst.
synes jeg. Om teater for eksempel, så lærer jeg meg først og fremst motspilleren sin tekst. Og så prøver jeg å forstå situasjonen. Og da vil du huske teksten, fordi at du responderer jo logisk i forhold til det karakteren vil si. Andre ganger så er det jo ren pugging, altså. Mm. Veldig gjerne i livet så er det sånn at vi reagerer jo ofte litt på siden enn det en skulle tro at man gjorde i en gitt situasjon. Mm. Hvis du for eksempel får en forferdelig beskjed, så ser en jo veldig ofte på film at liksom, å nei, og så begynner man å grine, for liksom det er den. Men veldig ofte så gjør vi jo ikke det. Vi gjør kanskje noe som er helt uventet. Man går og tar seg et glass vann, eller man gjør et eller annet annet. Det er jo de tingene som ofte er gøy å lete etter. Og jeg prøver vel å lese situasjoner. Og det er en sånn todelt greie, fordi jeg leser situasjoner, og så setter jeg meg inn i det, som Agnes, emosjonelt. Og så må du samtidig passe på karakteren din, hvordan karakteren din vil. Så det er liksom litt sånn lag på lag der. Jeg har egentlig alltid syntes jeg selv jobber best når jeg jobber intuitivt. Og jeg syns alltid jeg er best når jeg ikke har forberedt meg så godt. Du vet jo hvordan en del følelser kjennes ut, ikke sant? Jeg har jo kjent på mange følelser som menneske, som privatperson. Om det er sorg eller redsel eller sjalusi eller... Så på en måte så føler jeg at jeg har lagret en del av de tingene inni meg, og så konsentrerer jeg meg, og så kan jeg sette meg selv på det stedet. Med større eller mindre hell, da. Ja, det er bare en konsentrasjon, og jo mer jeg, liksom, hvis jeg hadde brukt lang, lang tid på å liksom, gå inn i noe og sånn, så tror jeg mister det, altså. Jeg må liksom jobbe litt sånn smekk på. Mm. Nå har jeg hatt en periode hvor det er lenge siden jeg har spilt på teater, og jeg merker at det er på høy tid at jeg går tilbake dit litt. Fordi jeg har en tendens til å bli litt liten i uttrykket mitt. Altså det er rett og slett litt som at du må gå og trene. Altså, det handler om stemmebruk, og det handler om kropp, og det handler om å projisere tekst, ha en retning på det du sier. Her på film så kan det liksom... Man går veldig nært, og det er en liten boble, og jeg trenger liksom ikke å sende budskapet mitt nødvendigvis med så sterk retning. Og det er rett og slett... ting som forsvinner hvis du ikke holder det ved like. Det er nesten muskulært, altså. Mm. I forbindelse med for eksempel stemmebruk, da. Og så gjør teater meg alltid litt modigere. Hvis jeg har jobbet veldig lenge med film og TV, så blir jeg litt og litt... eller mindre og mindre modig. Mens teater får liksom vrengt litt ut, og da er jeg egentlig rett etter å ha spilt teater veldig mye bedre på film. Mm. Så det er viktig for meg å tørre. Så det er viktig å veksle på de tingene for meg. Mm. Jeg kan absolutt fortsatt være nervøs, men jeg har også lært meg å bruke det litt. Fordi det aller, aller verste er å stå før en forestilling, nummer 65, og bare kjenne seg fullstendig død innvendig. Det er verre enn alt annet. Så den nervøsiteten kan en liksom bare ta litt inn i seg også, og den kan avle energi. Mm. Sesong 3 går enda lenger. Så har de brukt 2 sesonger, eller hva man skal si, for å definere noen typer som har noen ganske ekstreme kvaliteter. For eksempel, da, ta Bendik som et eksempel. Og han er fortsatt på en måte like ekstrem, og han går på alle disse smellene sine gang på gang, og han ligger på et hotellrom med en bodybuilder og blir løftet opp, og han spiser sine Viagra, og liksom han gjør alle disse tingene, men han har en helt reell konflikt inni seg, som handler om sønnen sin. Og den er ekte, den er på ekte, den er noe som på en måte gir resonans i det vanlige, eller i oss vanlige mennesker. Og det synes jeg sesong 3 går enda lenger i.
å vise det helt vanlige I disse litt skrudde rammene. Og den måten å gjøre det på gjør at det blir nærere på en måte. Samtidig som man sier at... Fordi man blir emosjonelt engasjert. Og da synes jeg også det på en måte blir enda tydeligere at man på en måte kan si at alle klarer ikke å være A4. Livet ikke A4. Og det jo det jeg liker best med denne scenen. Jeg føler det en hylles til det. Den hylles til at livet ikke nødvendigvis A4.